vi har sådan en parti af løbende, som er, så har vi just imens ting, som har interesseret mig. Hade kunsten vi løbende på denne måde, er at finde et hav, at explore, og så kan vi også høres. Hvad er det, som er på denne måde, du vel, for det ting du gjør det vel, at klare jeg gjør det vel, og jeg snakker realistisk om ting som jeg halte at kanskje jeg gjør vel, men rykker ikke så vel. Og da jeg husker om hva jeg skulle tåse om kvöld vi tikk om, så kom jeg at huske om noe som jeg har rønt en formående at letja nere i minnebøyden. Og minnebøyden alt vaksen nu. Den yngste som er, Carita, han har kjennet seg først, hun 20 år. Så jeg vet noenlunde hva det at jeg har bøyden og ung i husen om det tikkar alt. Og jeg vil si at det en fantastisk sikning at suttja bøten vekse opp til så at blive halvvaksen, og så til at blive tannaringar, og så at blive vaksen, og så suttja kusse fra bandsbeinet er jo at den oppheter bøtene kjenn sjålvom byrja blomse. Og suttja til tingene som god til å lagt ut i, gavner som han gir dem, og bæt opp det at først menneske, og en og for dere som er her i kveld, unikur. Det er helt framurskærende. Det er sånn utrolig personlig som Gud har skapt og en særlig hatt. Og Jobb, han sier det så as, Jobb i gammelt smetten, han sier det så as, hender tøyner her og visker med, just med, og i egnet nøtlen, vi gjør nøtlen, ta i det hitje av dem selv om, ikke bare likhandelige, men jeg skal hitje kusset til det ære og så videre. Så er god og fer vi at mynda dere. Og alle veien kjøk med løyve, så vil jeg da ånder til at jeg skreier inn der og et forstua samfunnet og forstua filosofier og alt mulig slik som er mynda dere. Etter omkring ørene enn du som godhever, atle er myndet opp netter. Det enda mål som godhever vi akkurat livet, at vi skulle skyna som bjørsta stjøtner, atle som her som vi kommer, og uthøy at omboa akkurat skapar, at det vil det skapt og bøyla til gods. Det er samme som er god innskjøret, at uthøy som vi gjør her som vi kommer, skulle vi på akkurat måte lyse handvel. Og David, sier det så lær, så som vi har nødt til den. Jeg takker til her, han blir god, en fantastisk bøn, han sier, jeg takker til her, at jeg er verskaver, så medelig er underfullt. Underfullt er verskene. Det er veit salmer til fullmer. Bein mine, hvor det er ikke dult, da jeg har skapt det i landen, verskaver gjør er døgnet, som foster, så er eget tyne med, og i bók tøyni sóg at allu uppskrifa dýjanir í ásetta bóru, áren að nekkar tæmum er skrifaður. David kom til herri í lögunum, som ég haldi kannski að vegna tyggum strugast við bætt nú, sér ég að fá ég til pitchar í spegl, og hugsa, nössunum forstóður, einu for lögdin, en eitt eller anna á kroppunum eða við okkur som sér, sjöðu nöttum ég að þér. Og svo er ég að koma her til, kannar sér, faktisk, så hade jag min nös, som är också stor, det är fantastiskt. Ettla akkurslig mera är att jag säger god, jag testar för det, så är det som du myndar mig. Så är det som jag är ut. Och istället för att jag flår av dig och den är glömma den, så är jag gläver upp det och stoppar av dig, att så är det svart jag skapar en yngste att mynda mig. Men det är bara utkönden. Og ta og i hukksjummet her, hva skal det gjøre til denne kvall, så vil jeg feien vise deg om vi
munnen smette. Og jeg har ikke til videre alltid, men jeg har fra at jeg var en pittel liten smådrunker spatt tonleik. Og tonleiker har alltid vært en stor pers av dere hjemme og huset, og bøkken som spiller eisene og så videre. Og mitt høvdinstrument er henne fløyten som ligger i Eschen, jeg vet. Og hun heter Fagott, jeg vet ikke om det er det her. Men det kan man sikkert ha vondt til det. Da jeg tilfører av konsert, så sikkert det som oftast et instrument som kommer ut av scenene sammansett. Og da jeg styrer akkurat hvordan jeg får gått ut, så ser jeg det ser ut som en lengt tergrenna. Eller en bazooka, et akkurat som en pipe på slur. Og det passer. Men vel få av vite til, eller hukse om til at jeg må hende for gotten som er rett og lengt, som ikke er helt til og mer. Er vi feire petten. Og det som ikke er så tykkende kvöld, er at fyre at et instrument kan spela, så må jeg sette pettene sammen, vi tykker jeg er at det blir ett instrument. Det er godt skapte til, og det er godt skapte med til at representere hans her mynd og skyne ut, så er det flere parter av hvordan det er i myndtaler. Og hvis jeg tar ikke den første parten av fagottene, man kan ikke gå sånn å si at det er det blir ikke riktig. Hun er større enn Hitler. Men Hitler er et pettig av fagottene. En parster av tvinn løyve er til at du er født ur vid du som er kattet for vøkkegaver. Da kjenner du det. Vøkkegaver. Naturlige gaver. Ting som tid alltid doa vel. God til givet her i hans gaver som du vøkkegaver er helt naturlig for det. Så er det noe som tårer å råpe ut hva tid naturlig akkurat som doa vel eller forfellig lagt for ditt på Nigeria. Hva til dømes? For meg til dømes kan jeg si bare for å begynne. Tonleikur er en vøkkegave som jeg fikk fra gode da jeg var føtter. At utvikle meg og at elske tonleik. Akkurat det kom til at er en naturlig gave som jeg kom. Tonleikur. Tonleikur, Eisne? Ja. Tonleikur. Tonleikur. Spær tonleikur, kom an. Det er nekne gamle. Lenna. Er det enda? Lenna. Er flenna. Så det er sprenska og det er glia i livet om. Ja. Hva mer? Handverk. Handverk, absolutt. Handverk til at du har vært i hånden om. Er det annars du har vært i hånden om? Kajl, det vet jeg, 100%. Hvordan er det? Alt annet vi er det jansmøy eller tjansmøy eller akkurs du gjør det til handelige. Hvor du er vel? Han måla, absolutt. Det er vekk og gav for godet som han er givet. Hva er det han? Hvor elsker tøl her, Bent? Ja, han har gått beina ved. Til at du er råkna, til at du er at jeg sitter oppe i frimleier og så videre. Absolutt gaver som godet er givet. Men hva er meg? Jeg vet at jeg har ordret den, ikke meg. Sintes med igjen, det er ditt. Hvis jeg spurte det samme spørsmål i Amerika, er det nesten noen som har sagt, ok, jeg noterer ditt. Til at de to er så vel at det er utsikker. Tid har alle finnje gaver, et eller annet som tid damer vel. Og det er fett naturlig fyrt tikkun er gjerne det. God til vi givet her til. Vi tror det er frøying. Det er pastor er og tror som god atlar tutt løyv til. Akkurat som det er en parse av munnen instrumentet. Men instrumentet som er ikke livet enn. Så tek man en pette et fred. Det er pette. Og det er pette kommer ned i pette pette. Her. Hei. Så det er nødvendig større. God til ikke bare givet en førleikar eller vøkkegaver.
Han har eisen givet en tekken til her som jeg kaller for, vi kan kalle det for andalige gaver. Og vi kvars er ikke store måneder av andalige gaver og høyke gaver, til ofte vi kvars vet man ikke akkurat hva det betyr, hva det måneder og så gjør. Men en andalige gaver, det at uti løtene til djevel til løy til Jesus Kristus, så fars man ikke nødja gaver, til en nødja føying som fyrir fram i løyene. Da jeg gjør mot løy til Jesus, takkje for at han døy for meg i krossen om, så vil jeg frelst ut, som jeg kaller det for, jeg tar føtter og nødsjon. Og til løtene, så lærer det eneste nødsjon etter at vi får noen ære gaver. Men det kan godt være gaver som supplerer til gavene som er langt her finnes i vøkker gaven. Og det kan eneste være spilt ut nødsjon gaver. Da jeg var unger, så var jeg nok så smergen. Og det for meg enda det at de som kjenner meg det vel, vet at jeg en person som ikke snakker så gjør det meg. Så heima ikke mer, så kan jeg godt bare sitte og lese en bok, og alt, da slapper noen om meg, og jeg sier ikke det meg. Så jeg er ikke en sånn personlighet som bare blander meg på i og snakker alt det. Men da jeg snakker ikke en taler så er det akkurat som det hender akkurat. Og jeg har ikke problem med at hosa. Og jeg har ikke problem med at uttrykja det. Og du væla seg til året og alle stingene her gans. Men det har jeg finnes for gode og i min nødvendig det at du har åpnet skriftene til dem, så utleser skriftene. Det er ikke noe som jeg, ja, det er godt for at jeg finnes det i vøkkegående eisene, men god til å gi meg det er trett og i min nødvendig. Alt er pikkum som har givet deg og løy til Jesus, hava eisne finnje oksa tui. Takk nore gaver som supplerer at hæsum til langko hava finnje sorgu gava, etla okkur spildur nøyt. Og nøyt som hæsum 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 Jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg dog ikke akkurat. Men for summe er det pura naturligt. Jeg kom inn i løyvis om hva som skjer det godt, og du har lyst etter hva det er som jeg sier, og så vil jeg. Det er andre gaver som går til utgiv. Summe er for en gaver som er det til løms gaver, er djeva. Og det er sånn som er god lekk til i mennesker, er at det kan godt være at to forskjellige personer, tog du være med tølen, eller du være leie, eller du være business, og så vil jeg, for å tjene meg penger. Holdt du i mer, sier, jeg vil tjene deg penger til det som ryker. Men andalige gaven at være en djevare, sier, jeg vil tjene deg penger til at jeg kan djeva pengene vi er til de som har brug for det, eisene. Onkel Løven, som de ikke kunne få, at hjelpe fatet kunne så være. Så andalige gaven. Og alt er det som er djevare løy til Jesus, har finnet etter landet. Det som jeg får oppmuntret deg til å gjøre, er at begynne å huske om hva er det som er naturlig, som jeg tenker er atletisk, nettverken, er å tro det vel fire kroppslige, og hvordan vi bruker kroppen til deg, og at vi møver den utrustet for grannet. God og givet deg om det. Andere gavene spør jeg seg spørsmålet, hvordan bruker du det rett? Hvordan bruker du det på andre måter til eisen i at minnes til at skaparen har givet til et sunt og godt likhav, og størst likhav, eller kjøtt likhav, og så gjør det. Tror jeg at her skal eisen reflektere på skaparen som har skapt til. Og ikke være smeg i noe med at jeg låter til å gjøre menneske. Men til meg er ut her enn bare vøkkegaver og antallige gaver. Det er just et pettig at se alt herbeid. Og så ser vi det her, vi suger meg her sånn, så faktisk fer jeg det her, nye og jeg har det her holdet her beint. Og så her beint, som jeg lukker trykt over nye, hvis det veis. Og så blir det hesebeget sett sammen med en sånn som jeg kører fra nye her beint, så jeg tar ikke glia fra hver der du tar i spjall. Så det er en simpel sørg, ja. Hetta er naga
umboa eitt atræt som Gud hefur givet tykkum. Og til það som ég kallar fyrir hjartamál. Hjartamál. Til að segja þessum, hvað hjartamál? Til nega som ég brenner fyrir. Til eitt eller annað som ég bara, ég kan sýta upp í alla nóttuna og tosa það. Eitt af þessum okkar annar tosa okkar enn það, og ég sýta bara, Så jeg brænder sig selv til samme evner som hende faktisk sine tosom. Så at jeg som mål kan være til at jeg elsker udsat. Jeg elsker fodbold. Jeg elsker tonlæg. Jeg elsker matcher. Jeg elsker at læse. Jeg elsker at skrive. Jeg elsker at... Hjælp mig. Hvad? Dansa. At dansa. Okay. Kom her. Eta. Amen. Kom her. Da vi med til familien, da. Ja. Elsker for teilt følgene som nærmere som onde. Råkna. Ja, råkna, ok. Fantastisk. Kom her. Kan du elsker ditt agera? Heimspeche. Så du kan sitte opp i at det er nok noe som det. Yes. Hvor er jeg sånne? Det er som heimspeche. Ja, jeg vil ikke være oppe at så vidt, så vidt vi det imes sett sammen av gode. Hva mer? Hva elsker du det at Jerry vil ta oss om? Musikk. Musikk, ja. Politikk. Og politikk, ja. Ja. Jeg har det ikke hørt, da du, ok, hold det. Musikk og politikk har sagt samtidig. Ja. All right? Så, hva som er over for tog er at Gud til å give til dem gaver. La dem si at her at la dem si at her at Gud til å give til her bæge møkkegavene og en andre gavene er at være en lærere. Du sier det? Så to simpelt en glede til at jeg er lærere, skal du? Du sier det? Når jeg som er lærere, jeg vet. Ok, jeg tror også dømme, tror jeg. Ikke en Men da kan jeg si det. Så, du finnes jo gaven av å være lærere, men hjertemålet sitt her bestemmer for hvordan du som bruker til lærere gaven av. Som jeg sier, å, jeg gleder meg av å være lærere til det finnes det gaven av å lære fra meg, men mitt hjertemål for bøttenen som har ringt vi at lære. Ok? Så trobobøten som jeg har ringt til å lære. Jeg har bare, altså god til å gi meg kardager for teimen. Jeg elsker til bøtene, og jeg elsker for å bli lærere, for jeg kan bruke orskene til å lære til bøtene, som visste jeg bruker for å lære. Og for alle har ikke sånne gavene som lærere, for samme gavene, men sier, jeg elsker å undervise voksne folk. Jeg orsker ikke hukse om å undervise bøtene, jeg bare sakker. Til det bare grenja og alt det der. Vaksne folk til det ikke er at jeg bruker tøyene på. Så gjør det. Det er sånne gavene, men hjertemålet bestemmer hver du som gjørs det og hvordan du gjørs det. Er det vi? Ok? Så når du sier det at du oppnevnte mat, så mitt hjertemål er kanskje at blive akkurat slag av kortsjen. Matjer. Och så gör jag, jag finns ju gavna till en serum för mäte, läst en gång där och jag har gavna till att utveckla det så gör jag en som en bäkare. Till att gärsta mat för brej och ökningsmål till det här kära. Och andra säger, nej, jag är inte kött med bäkare, jag är inte kött arbetar med en femkötna hotell och att det är det här med att förbereda att ha mäten och servera för folk som kommer här. Det är sådana gavna, men gärsta mat är i min kärnstad. Så det har vi brukt ymsastad. Og det er en praktik av hessene her instrumenten om eisene. Så kommer jeg praktik til at det er en herbett. Og det er praktik her, det er for å pa herbett. Og det er praktik her, det er faktisk bare til en tonne av forgottene, og til den gypsta tonnen. Så det er samme som at det setter sammen her, og det tror jeg at det her kommer opp herbett, og så Så gjerne så at det her blir lagt på her, så at jeg trusker her, så fyller det inn her, sier du det?
Så nu är förgotten så långt som blöder. Jag säger att han känner sig spet i den här kyrit. Så nu är hon förgotten kommen här till. Hetta petti här. Hetta är ett annat som god till kyrit. Kom. Kan jag kyrit på det här? Till personlighet. Personlighet. Personsvenska. Alla av de som är inne i hemma i kväll är inneska personligheter. Som jag tycker är då öliga introvert. Det är samma som att tid ladda upp vid att vara ensam. Och att vara här i kväll med dörren är faktiskt mega stära. Jag glädjer att komma hem och vara ensam. Det sa jag så. Så jag talar till upp och det säger och filmar att jag vill vara med en äkva. Som jag tycker är akkurat övrigt. Jag älskar mig. Och för er vill folk så nätt folk som behöver så följer det lad i ordentligt upp och är fotler och görsk. För att det kan dama väl att vara med folk och följa mig för ordentligt när vi är med folk. Det är när det händer så färre upp. För att det kan dama bästa kan säga ensam att du får fri att arbeta kjolver. Och när det kan hända på något bästa. Att det kan är det också med här. Antingen i extremen eller också med här i mitten. Och för att det kan säga jag vet inte så det är akkurat. Vi förstår några ensamma som vi är, men en annan person och personlighet är reisande att vara organiserade och pura oorganiserade. Som jag hade kunnat ta mig som en kamera så hade jag kunnat, om man öppnar skapsordna så lite plåsnar och blåsnar och kyrkorna hänka. Allt är likkoordinerat och det är totalt system i öppnen. Så här och så vidare. Ja. Till att du är sådana organiserade personer. Så kommer jag under kameran till en öron. Och så öppnar skapsordna och så bara pff, allt känner bara vältande ur skapen. Och till att du bara läkar allt in och så tryst horen efter. Och hoppar att du borde helt ur. Till att du är en organiserad. Så här är vi bara som människor. Att vi är organiserade eller bara organiserade. Och så är ni här. I mitten. Som jag tänker är öliga planlagt. Och som jag tänker är otroliga spontan. Så som jag tänker om här har jag så personligheten kvar tid. Långt nu också om kvar tid att det är färdigast i nästa sommar. Och så har vi råknat ut akkurat hur det är till färdigast. Och vi ser mamma och pappa att det ser och till som kajar vid solköpen i Europa. Så det är tid långt att vara inne på Google och googla hver bensinstu, akkurat hvordan lengt er mitt til hver bensinstu, og hver hotell du skal bygge på, hvordan det er for å koste, og hva du skal ete, hva du vet ikke hvem det er i byen her som du er, hva du sier om er, og hva for simulere er, og alle stinsen som er severdigheten her som du er suttet, til planlegger alt ut i æsen av det fæste. Og så er det så mye som sier, jeg har ikke fæst, kvar i färre och kostet av er och så vi är inte annars för det är så ser vi det om du tar sig vid tjun om detta så ser jag också det om att kolman är totalt spontan och organiserad och märan är totalt ospontan och organiserad och han vaktar upp på morgonen och säger vi kommer att köra till Norrna fyrir klokkan 6 i kvöld, så kjører han til å sjule etter bilen. Og kona sier, altså, er du totalt sikker, altså? Er du kammet oljen av bilen, er det dettjene nå gå, og er du råknet ut akkurat hver bensinstene jeg er, og hva som er byggva, og hva som tjera, og hva som færa om her, og sier, det finner jeg litt her. Og kona blir totalt stressa, og mæren blir totalt stressa av kona til hennes organisering, og så videre. Jeg undrer vi er foreldre, eller foreldre som finner kjeldes her, va? Så jag vet det är så imensk. Och det är så underfullt det är jag vet det imensk. Det är bara att finna här hur som är god skruva med samman. Så är det ett av sig att som jag har förgått när jag känner här. Så det är ju det som nämnde Johanna för skipan. Det är den minsta pekta jag förgått när jag heter för så ni är i hebat. Så är det. Så här, nu är instrumentet komplett. Så lycka att köra.
hva jeg tve ting av her. Det er ikke bare for det at jeg skal standa og spela, så jeg vil ikke ha vært her for at krøtja det ui er det her som jeg mismette henger av. Om det var først spørsmålet, tar vi med og spart noen sånne her og spyrer at hva er det for håndstand her om håndsen? Det er en kroker, ja. Så det jeg sier det, hvis jeg omkommer min snakker for lunsj og jeg omkring, så krøyter vi på øynene, hva kan jeg ikke? Men det er det så ikke. Det er til, for jeg sitter, hva er du i her, så hånden på gotten, så det er helt bænt. Hette, hender pypen helt bænt. Hette er en annen parter som er viktig på gotten, fordi at hun kan være komplett. Så hvis jeg legger mest til, så er det ordentlig tomt her fremst, og ordentlig tjukt og åpne her atter. Så instrumentet börjar helt bänt och för alla vägen ner och hända den. Så det stäcker av helt bänt. Det stäcker det av. Så gör det så att det svinkar helt bänt. Så det där. Tror jag att det fortsätter upp efter och alla vägen ut helt bänt. Så här är det, hvis det blir en flöjta och man tar det sönder och lägger det som är lätt, så det blir en öjligt instrument att spela. Så då gör vi att krulla samman. Så det. Detta är något annat som går till givet till dem och till dem. Och det är det som jag kallar för livsröntor. Tänk som tid färre av djöknen och utlövning. Som bankramata är det ting som de minnas väl att dra. Och det var fantastiskt upplevelse och det var gott för mig. Och det är ting som är tro på utlövning. Ting som du också att dra och säga att det var en otrolig hörd i. Att det var en svar till min liv, helst något som inte vill snacka för en ägg om och så vidare. Och det som är viktigt i livet, säger att han kommer i min ålder och jag har ett långt liv och hittar att det var en tid här. Det är att börja att lära att sucha är god, är vi och i och är som brukar bära det som är otroligt gott och glädje i livet, men är som det som är troligt. Och tåra att säga, ja, jag har haft en tro på att jag har haft en egen målgång och jag har haft som jag har störst vid i livet, men god hur vinner jag köpen det. För dömes, en av mina svar och ting om min livet var att jag hade mest mannen när jag var 2 år gammal. Så jag har aldrig haft en mann som jag vaxt upp och har saknat det. Men då gick jag till livet, så fikk jeg lykke av en kvinne i mitt liv, kjøkken pappa min til å bli gifte etter, kjøkken jeg var masse gammel da, så ble hun en særlig god omma for mine bød, men eisen god mamma. Og så nekker ære kvinner som var gjengd av pappa min, som bakgrunn av at jeg alltid tjener mamma, var god av henne. Og da jeg ikke etter livet som er nå, så kan jeg si at det er fantastisk og god for å gå over med, kjøkken miste mamma min da, at han sikker ære kvinner, som var fyra under filmen, som bor filmen, som var goda vänner, att lade en upphäts. Så det är att inte bara ensam att lyda med oss. Det är väldigt ofta att vi, när oss händer om livet, så hade vi det att nu är allt här, nu är det fruktligt, och inte nu bara med oss och göra. Och att inte lyva till att ta råd i livet, ja. Men hellre att säga, ja, det är en svår livsvänd, men det är inte lyva och inte att lyva till livet, så är det så mycket folk om livet att lyda med. Som är god vän. Och god till att sätta dig här. Till att vara god vän. Och till enda man är som det är att komma in och samkomma till dem. Visst dit är uppvuxen då föräldrar som liknande kanske är skilt. Och du kanske inte är samma pappa med någon. Det är samma mamma med dina. Ett av enda man är att komma in och samkomma till er här. Och igen samkomma till er vuxen folk. Visst dit vill ha löjat kan man ha synder in till att löj. Så många mater kan bliva en pappa för goder eller mamma för goder. Och till att löjde. Som blir gode til dem og bier for dem. At de var så gammel gående som jeg ble, eller eldre, så kom de sige at det var godt at få et perspektiv om løvene hva jeg sykker. At utrykka som hender løvene er god korsene og med at jeg går over med. Til at han har sett noe flest inn mot løv, så går jeg til ringa, hvor jeg skulle gå og sunn for meg i løvene. Og eisene til jeg går i løvene, siklingar og at her at kunna njóta lyfi
Jeg kan si at Gud så god at unna meg eisen hisse gode tingene vi må døde. Det at heva mamma og pappa. Det at heva omma og pappa. Kanskje vi nekk var inntil du ble vaksen. Det at kanskje at kjøpte du oppleva lengk om og lengk av er en sikning med tøndet. Det at kunne være om familien og komme inn i en større familie døde, er en sikning. Glede. Og så er det eisen jeg finner glede ut av noen små av tingene. At altså, vi alt hava åpna jólagaver, bare for det blir faen døren sin, ferdig er så igjen. Bare noen gaver som tid, akkurat sånn da, sikkene gaver, altså. Det var det glad for det. Jeg vet ikke om jeg er skrunden, men realiteten er den at vi driver en vante, kan det her som jeg, jeg ser ikke kryss på en ekkert hvis man får. Men jeg ser det seg fyr i løvnen, at jeg vil begynne, er at kjøpte de aller minste med løv, for jeg er takksom fyr. Så jeg tar løvsrønden der, som tar djeve meg, at jeg er noe bedre, for jeg djeve meg til å vise mann og vise kvinne, da jeg ikke akter av løv. Så leis, hun god sett noen sammen, vi har møtt en egenleikon og i løvnen, som ikke er tikkun herre, Gud har givet ikke det. Og han innskyld at vi er og tid og i tog gjør han stor han i hjertet tog. Så, skal jeg prøve å blase? Vil du høre? Ok, klar? Ikke klart. Okay. Det er virkelig litt ting. Det er rett. Det er monsters. Det kan blåse så gære som en vib, men det er sånn som jeg går i og tar monsters. Det er monsters i Joshua Bambus. Det er Jerry Show. Og det er bambusrør som er fylle nyer og sånne. Det er nesten det er vårt snikkerarbeid. Og så bodger det sammen, og så klipper det av enda noen, så er det at det blir et dobbelt blæ. Som gjør at tar et blæs i det, så vibrerer begge bløyene som skaper tommen. Så tar jeg bare blæs i det her, så lever det som en som andre sand. Så skal jeg ha det, til å vibrere. Helt det her som, da jeg ser det, og enda herbe. Gjer at hun er der. Vi prøver å gå. Det som gjer at hun er her at jeg blaser min anda inn i instrument, som gjør instrumentet livet. God har vi givet her andagrott. Ja. Han skapte menneskjen, og han var seravøker, og god har gå blåste anda i menneskjen, og menneskjen gjørs livet. Så hendene er ikke syndafattelig om. Og det hendte som er ved korsleisene, at hendte blei i herpant, brottnar, hendte bambus, så hendte brottnar i kors. Som gjør til at tonen er faktisk ikke spastorvet. Jeg har ikke brått en blei, det var annars kunne spatta virkelig. Og det er akkur tonen kjenner fram, og det er i brottnar og så videre. Jeg faktisk har det brukt instrumentet som det er. Det er det som er hendt ved syndafallet.
God har sagt at det er underfullt, men syndene kom inn, som gjør avmarskap om som menneske, som gjør slik om kjølsøkjen, som gjør slik om kappinger, hova, og så videre, for at jeg skal få henne på sju livet nå, og lykke mye til vi gjør henne. Men underføringen av Jesus, da jeg gjør mitt liv til Jesus, da jeg andre hans her. Han läser andan och inne som ger att det blir livande andaligheter som ger att det vackna timmar och andaliga gaver mina vackra gaver, mina personlighet mina livsaffäringar, mina hjärtamål det blir livande i öknasen här för att jag finns i anda Guds liv och i mig kanske jag anklar att ni är här i kvället som människor finns i anda Guds du finns i alla förläggande to do well next thing to learn them. Men to want to mangle underboots, verker like them, think the night and live. Som bare god kan gjøre det. Og da jeg ser det her, så instrumentet fullkomne. Det kan spille det. Måtte du se til sjåvann i kveld som henne personen, så vi ikke bare gjør en og hver som jeg bare skapte i livet på Jesus Dødje og det er det. Men at du begynner å sitte til sjåene som nægge helt og medtallige underfullt som Gud har vært gjørst vidt her og i det. Som er helt unikt særstakt menneske. Som heldingsmennet er helt unikt og særstakt som det er gjørst. Og Gud innskjør at vi øtler som du gjørst. Spela til tonleik. Tutt liv en konsert. Tutt liv en tonleik stikje som gjør skaparen stopra. Vi har snart sånn at vi får spela en sangfyrtikum. Og vi har det for å spela Amazing Grace.